Jeg ønsker velkommen til møte. I det jeg kunne gjøre at innkalling og saksdokumentet er utsendt til medlemmene, og saklista er offentliggjort. Jeg minner om de opplysninger vedrørende møtegjennomføringen som følger av innkallingen, herunder at mikrofon- og videofunksjon skal være avslått av all chattfunksjon påskrudd, samt at det må være ro i lokale møtedeltakere befinner seg i. Vi har håpet at flest mulig har benyttet seg av anledningen til å sende eventuelle endringsforslag inn i forkant av møtet, da det vil lette møtegjennomføringen. Av praktiske årsaker så vil jeg begynne med å foreslå å gjennomgå forretningsorden, og den er herunder at chatfunksjonen brukes utelukkende til å be om ordet, presentere forslag som ikke er sendt inn på forhånd, samt å votere. Og når man ber om ordet da, så skriver man til dagsorden hvis man har til dagsorden, innlegg hvis man ønsker innlegg, replikk for replikk og svareplikk for svareplikk. Når man får tildelt ordet av møteleder, så skrur man på video og mikrofon, og så sier man takk når man er ferdig for å markere avslutningen til innlegget sitt. Deretter så skrur man av video og mikrofon igjen. Voteringen det kan gjøres på flere måter av møteleder, men felles for de voteringsoppleggene vi har er at man legger inn votering starte og votering avslutta, og at saksnummer framgår av chatten. Formannskapssekretær fører løpende protokoll. Det er ikke noe taletid for dette møtet. Er det merknader til forretningsorden? Det er det ikke, og den er da godkjent. Vi begynner så med å notere deltakelse, forfall og innkalling av vararepresentanter. Her ber jeg hver og en som blir lest opp med navn og møtedeltakernummer om å bekrefte sin deltakelse ved å skru på video og mikrofon, uttrykt tilstedeværelse, for så å skru av video og mikrofon igjen. På denne måten så får vi også bekreftet at alle har fungerende video- og mikrofonforbindelse, og at video er dimma. Vi må pårekke nå tid til her ved starten av møtet. Og første møtedeltaker er undertegnede da, Ivar Vignes. Neste er Ole Hermod Sandvik, møtedeltaker nummer to. Ja, jeg er til stede. Så har vi nummer tre, Eli Arnstad. Prosess. Nummer 4, Nelly Lian. Til stede. Nummer 5, Gunnar Uglem. Ja, med til stede, ja. Nummer 6, Anette Jensen. Til stede. Nummer 7, Renate Bjørsol har forfall, der møter Dorthea Elverum. Ja, til stede. Nummer 8, Jan Inge Kaspersen. Ja, til stede. Nummer 9, Ann Inge Leirtrø. Ja, til stede. Nummer 10, Håkon Einarsve. Til stede. Og nummer 11, Espen Myh Grandarsmo har forfall, og der møter Torgrim Hallem. Ja, til stede. Jeg minner da ellers om at at øvrige gruppeledere ved ønske, som ikke er representert i møtet, etter ønske kan be om og vil bli gitt ordet, da de har talerettet innvilget det. Vi er da 11 av 11 medlemmer til stede, og dermed beslutningsdyktig for administrasjon, som møter Tor Jakob Retan med stab. Til stede. Og som sekretær har vi med oss av Mette Vigdal. Til stede. Jeg viser i denne sammenhengen til telefonnummeret man skal ringe også, om man opplever tekniske problemer under møtegjennomføringen og følger til innkallingen. Er det merknader til innkalling, forfall og innkalling av vararepresentanter? Det er det ikke, å møte da lovlig sett. Er det merknader til saklista? Det er det ikke, og den er da godkjent. Protokollen vil bli gjennomgått ved slutten til møtet. Og vi går da til behandling av saklista, og det vi skal behandle er da sak nummer 18 i 2021. Og innstillingen fra kommunedirektøren, den følger av sakspapirene, og er det første avsnittet. Det skulle ha stått saksopplysninger etter første avsnitt, men det første avsnitt som altså er forslaget til vedtak. Og det lyder som følger, formannskapet vedtar midlertidig forskrift om smitteverntiltak i Stjørdal kommune, pålegg om bruk av munnbind og registrering av besøkende på serveringssteder med virkning til og med 17. februar 2021. Formannskapets myndighet er Stjørdal kommunes delegeringsreglement punkt 2.1.2.
Ja, det noen som ønsker ordet? Da kan jeg som ordfører begynne med å si at jeg vil anta at møtedeltakerne også følger pressekonferansen som var klokka 12, der vi gjorde litt nærmere rede for smittesituasjonen og bakgrunnen og de vurderingene som er blitt gjort. Jeg har lyst til bare å gjenta hovedbudskapet med det at vi har altså klart å slå ned et smitteutbrudd fra romjula som var blant de største i Norge, og at vi har en smittesituasjon lokalt nå som peker veldig i retning av lettelser i tiltak og anbefalinger, da det er tilnærmet full kontroll på smitten lokalt akkurat nå. Samtidig vet vi at det er en situasjon som fort kan endre seg selvfølgelig, og i den sammenhengen så er vi jo særlig bekymret for eventuell import av det såkalt muterte viruset, og da vises det til den mer smittsomme virusvarianten. Så summen av tiltak og anbefalinger nå søker på den ene siden og legger opp til en forsvarlig, men gradvis lettelse i tiltak og anbefalinger internt, samtidig som man er veldig tydelig på at vi må gjøre det vi kan for å begrense sannsynligheten for import av muterte virusvarianten. Da er det Jan Inge Kaspersen, Arbeiderpartiet, som har bedt om ordet først, deretter Nelly Lian. Jeg ber om at de som ønsker ordet må tegne seg i chatten, for da har jeg kontroll på når man har tegnet seg og sikker på å få det her, ser vareføreren også har rekt opp handa her, men tegn dere chatten. Kaspersen, vær så god. Ja, takk ordfører. Jeg følte jo selvfølgelig med på den pressekonferansen. Det er viktig å få informasjon som legges frem der, og det var nyttig også denne gangen. Samtidig har jeg forsøkt å sammenligne de tiltakene som vi nå gjør på Stjørdal opp mot Trondheim, og ser jo at det ikke er veldig ulikt. Men det er noen små forskjeller, og blant annet så har man fortsatt i Trondheim en begrensning på antall nærkontakter i uka. Det er ikke tatt med inn i Stjørdal kommune sin forskrift på dette tidspunktet, likens avstandskrav i butikker og kjøpesenter. Nei, og treningssenter. Det kunne vært greit å få de faglige vurderingene i forhold til det. Jeg vet jo at det nå er god dialog opp imot kommunedirektører og kommuneleger i Malvik og Trondheim. Så fikk jeg med meg at man oppfordret arbeidstakere som nå er i permitteringer om å vurdere om arbeidsplassen er på plass den dagen man skal tilbake. Hvilken dialog har Stjørdal kommune nå mot næringslivet i Stjørdal, og har man en felles strategi for å bevare så mange som mulig av de arbeidsplassene? Jeg tok jo tidlig til orde i fjor for å sette ned et trepartssamarbeid, der at kommunen sammen med næringslivet og fagorganisasjonene kunne se på hva er det som er av strømninger i Stjørdal-samfunnet, hva er det vi skal gjøre for å berge arbeidsplassene. Kanskje er en del av dette på plass nå, eller burde man ha vurdert et tettere samarbeid i tida fremover? Så er det et spørsmål i forhold til vaksiner. Det ble jo orientert om det på kommunestyremøtet sist. Og der fikk jeg inntrykk av at man lagret vaksiner i Stjørdal. Er det riktighet, og på hvilken måte gjør man det? Har man fortsatt 50% vaksinelager, og har man tenkt å fortsette med det? Så vet jeg at det har vært mye utfordringer nasjonalt med både lagring og transport i forhold til temperaturer og så videre, så har det vært veldig interessant å få hørt hvordan man praktisk gjør dette i Stjørdal. Det forslaget som legger ut til forskrift er nødvendig. Her med å videreføre munnbindbruken en tid fremover tror jeg er fornuftig. Så håper jeg at vi en dag kommer ut av dette her og kan si at vi ikke lenger trenger munnbind, men man holder vanlige avstandsregler. Den dagen håper jeg kommer ganske fort. Men det er også en ting ordfører som er uklart for tida for innbyggerne, og det er jo hvilke regler som gjelder for besøk av familie og venner. Nå har jeg jo sett de her anbefalingene om å begrense antall nærkontakter. Men jeg synes det er på tide å si at det er innenfor å besøke nærmeste familie. I alle fall så lenge man holder vanlige smittevernregler, og at man har begrenset antall nærkontakter utover uka.
For jeg vet det mange som sitter og ikke tørs å besøke sine nærmeste. Men det bør man kunne gjøre nå, så lenge man trygg på at man har oppført seg greit i tida fram til besøket har vært og underveis. Ja. Det var flere spørsmål på en gang, ordfører, for det er en utfordring for kommunedirektøren å svare på sparket sånn, men han er sikkert beredt til det. Takk. Tror du var mute av ordfører, men... Beklager. Kommunedirektøren, vær så god. Ordfører, takk. Ja, vi skal klare å svare ut det her fra representant Kaspersen. Jeg kan ta litt om det første, den første delen som går på permitteringssituasjon, og så vil Leif Edvard ta det øvre rundt vaksiner og lagring og så videre. Ja, det spørsmålet rundt, jeg nevnte i dag fordi at jeg har jo rukket å satt meg mer inn i situasjonen jeg også etter hvert i forhold til NAV sitt arbeid og den infoen jeg har fått fra NAV-leder Merete Storegård og ansatte også, blant annet i et møte som jeg hadde her for en tid tilbake, hvor man beskriver situasjonen. Så det å gi det å være, det at vi som ledere også, og jeg som leder, er tydelig på å backe opp det arbeidet som gjøres der, for der sitter de og gir veldig tydelige råd og hjelpe dem med å ta noen vurderinger rundt den private økonomiske situasjonen og så videre. Og så ser vi også at det på landsbasis er veldig tydelig fra NAV-leder på toppen også, at man oppfordrer arbeidstakere som er i permittering til å ha den gode dialogen med arbeidsgiver for å virkelig er jobben der når tida er omme, eller bør jeg se meg om etter noe annet. Og så er det jo ofte at de som er mest lojale medarbeiderne som er permittert, som venter lengst, og som kanskje får størst trøbbel også. Så det å, at de på en god måte hjelper oss til å diskutere det her og oppfordre folk til å virkelig gå inn i egen livssituasjon, og det gjør NAV våre folk hver eneste dag. De står i det der. Så det var en måte for meg også å peke på at her er kanskje noe av det viktigste vi kan gjøre i forhold til folk fremover. Det her er absolutt ikke bare en selvårsak, her er jo en sak for hele landet. Men oppfordre til å gå inn i egen livssituasjon i forhold til jobb, og kanskje ta den tøffe runden på at man skal finne på noe helt annet, og så blir livet kanskje enda bedre etterpå. Når det gjelder spørsmålet om i hvilken grad vi har oversikt på hvordan situasjonen er på Stjørdal, så må jeg bare si at det er jo, vi ser jo at vi har økt henvendelser fra NAV, og vi har økt arbeidsledighet. Enkelte bransjer er hver utsatt enn andre, så vi har en viss oversikt, men at vi kunne ha hatt enda mer bedre analyser på det tror jeg nok. Men NAV Stjørdal har en veldig god oversikt på det som sitter med det her hver eneste dag. Det var min refleksjon i første omgang i hvert fall, og så gir jeg ordet til en Leif Edvard Vondt å ta neste del. Vær så god, Leif Edvard. Takk for det, ordfører. Jeg oppfattet i hvert fall tre spørsmål. Krav om maks antall på besøk, eller hvor mange du kan være sammen med gjennom 10 dager. Det er litt to sider av samme sak, hvordan en legger opp det. Vi har jo forsøkt det med å oppfordre stjørdalingene til å holde en slags skriftlig oversikt over hvem de har vært sammen med de siste 10 dager for å reflektere og være bevisst. Og så har vi tenkt det med nasjonale myndighetene anbefaler jo maks 5 stykker i besøk hjemme. Og mens det er et lovkrav det å holde seg under 10 eller maks 10 på arrangementer eller private samlinger. Så det her er på en måte vi peker veldig på det nasjonale rådet der og mener at det er sterkt nok uten at vi er nødt til å lage et tallfestet tall i forskrift. Også det at veldig mange er så forsiktige at det å anbefale maks 10 for eksempel, eller si at det ikke lov til mer enn 10, så betyr det at man må egentlig ha mer besøk enn man har i dag, og det er ikke hensikten. Når det gjelder avstanden i butikker og krav om 2 meter i forskrift, så er det også da der veldig strenge eller sterke anbefalinger da, fra nasjonalt hold og fra oss i lokalt
så er det jo både kundene og virksomhetene har jo en sterk anbefaling om å klare å holde avstand. Og det vil si at nasjonale myndigheter peker jo på virksomhetene og ber dem være veldig tydelige på at de klarer å holde oversikt og holde kontroll på sitt område og fordele så at det ikke blir for mange på en plass. Og den generelle avstandsregelen som vi har, det er jo en av de holdreglene som vi har holdt gjennom hele tiden siden i mars. Så det er forholdsvis innarbeidet at folk tenker en meter og gjerne to hvis at det går an. Så at behovet for å ha det i forskrift, det virker unødvendig i forhold til det såpass mange og tydelige anbefalinger som har vært over lang tid. Det tredje spørsmålet var lagringssystemet for vaksiner, og den 50% du viser til, det er nok en nasjonal strategi som Folkehelseinstituttet har ansvar for. Så våres lagring er de siste maks 5 dagene som vi har i kjøleskap, og det er siste ledd i denne transportkjeden. Vi får utlevert dosene sånn på vanligvis på tirsdagene, kanskje mandagene, og så har vi den uka på å sette i vaksinene, de holder bare i 5 dager etter vi får dem. Så at det er ikke transport og lagringsproblem hos oss. De kjøleskapene vi har er under kontroll også, så at det eneste som kan skje er at strømbrudd gjør noe med kjøleskapene, og det er også en sikker måte å ta vare på dem de siste dagene før de skal brukes. Men det som har vært i media om transport og svikt i temperaturer, det er nok på sentrale lager eller sentrale deler av distribusjon, ikke oss. Ja, takk. Da replikk, Jan Inge Kaspersen. Ja, takk ordfører og takk til kommunedirektøren for gode svar. Jeg lurte jo på om kommuneoverlegen var på et fryselager, når jeg ser bakgrunnen på videoen hans. Men det var han ikke. Men jeg var litt usikker på om selv kommunen hadde egne vaksinelager. Jeg var litt bekymret for om da vi kom litt sent ut i vaksinasjon, men det medfører da ikke riktighet. Så jeg takker igjen for gode svar, og så ser jeg bare at jeg støtter det som legger innstillingen. Jeg synes det er kloke vurderinger som gjøres underveis. Og igjen så tror jeg vi kan si til sjølværingen at man kan besøke familie og venner eller naboen hvis at man kjenner noen som ikke har det like greit for tida. Det er innenfor, så lenge at du forholder deg til de øvrige reglene og anbefalingene som gjelder. Så det er det jeg har å komme med herifra. Takk. Ja, takk. Da er det Nelly Lian, Fremskrittspartiet. Ja, takk, ordfører. Jeg har et par ting som jeg gjerne vil ha svar på, men først vil jeg gjerne si det at jeg tror at det gjøres veldig rette vurderinger nå når det gjelder munnbindpåbud, fordi at vi har sett at virkemidlet her har virket, og det har virket veldig bra. Vi har fått ned smitten, så det skal vi være litt stolt av. Smittetallene er lav. Selv om det har vært krevende for mange, så vil jeg nok ha med meg KD-en og kommuneoverlegen i at vi har gjort en innsats som det har virkelig stått respekt av når det gjelder innbyggerne på Stjørdal og for øvrig og resten av landet. Så vi har klart å holde smittetallene veldig lav. Så er det to ting som jeg gjerne vil ha svar på. Vi snakker jo mye om Værnes og smitteimport som kommer derifra. Så vet jeg jo også at det kommer en god del trailere, yrkessjåfører over grensa fra Storlien og enda lenger fra, og det går ca. 250 trailere i døgnet har gjort noe. Er det kanskje ikke like mange nå, men hvordan har vi kontroll på den smitteimporten som eventuelt kommer den veien? Det vil jeg gjerne ha svar på. En annen ting er det med psykisk helse. Når vi har så vidt mange påbud og anbefalinger, og spesielt det med munnbindpåbud, har vi registrert noe mer trykk rundt det med psykisk helse, spesielt når det gjelder kanskje unge og eldre, som jeg vil tro kanskje mange hadde en krevende situasjon allerede før pandemien traff oss ganske hardt. Har vi gjort oss noen refleksjoner rundt det, og ser vi om det er noen grupper som sliter mer enn andre, og har vi noe tiltak for å gjøre noe med det? Det var liksom to spørsmål som jeg hadde i dag. Ja, takk. Ja, takk, kommunedirektør.
Ordfører, takk. Jeg skal etter hvert gi ordet til Leif Edvard, og så vil jeg utfordre Ann-Kristin Hoa, som har stillet på vegne av omsorgsetaten i forhold til med psykisk helse. Men først vil jeg bare si til Værnes, som ble meddelt i dag, på grunn av at vi har testet fra lørdagen og frem til og med i dag, så har vi jo, i hvert fall frem til meg i går kveld, så har vi testet rundt 11-1200. Og det er en som er smittet, så vi avvikler den testingen. Og så har vi en da å teste alle som kommer fra utland. Og det er jo ikke så mange lenger når det er en 2-3 Amsterdam-fly igjen på Værnes. Pluss noen slengere, for å si det sånn. Og når det gjelder grenser, så har vi, det sjekket jo forrige uka, i motsetning til Minnesund, hvor det gikk an å kjøre til venstre, skal jeg til å se og kjøre forbi, så er det fysisk stengsel på Storlien, her blir alle stoppet. Og så kommer vi til spørsmålet om langtransportsjåførene. Der er det jo unntak, og det vil Leif Edvard kunne si mer om. Så jeg gir ordet til deg, Leif Edvard. Ja, takk, ordfører. Kan si kort om Værnes. Vi satte jo et kjapt tiltak på Værnes for å teste dem som kom fra Oslo, for å se hvor kan vi måtte signalisere til befolkningen eller til oss selv. Finnes det veldig mye vildsmitte som er på vei over Dovre, og det vi som sagt fant kun en av 11-1200. Trondheim har gjort tilsvarende testing av folk som har vært i Oslo, og har vel i den perioden siste uka ikke funnet noen. Så at, men 3-4 tusen stykker som har vært testet, så tyder det på at vi klarer ikke å knipe noen på den måten der, derfor så kutter vi da ut den testingen i kveld. Importsmitte ellers da er jo de som har unntak fra testing, det er samme som har unntak fra karantene, med noen unntak. Det er bestandig unntak fra unntakene her, så det er litt å holde tunga rett i munnen. Men når det gjelder trailersjåfører, så har de da en fritidskarantene mens de er her de første 10 dagene i landet. Og de fleste da, som har reist inn og kommer fra utlandet, vil da i løpet av de 10 dagene ha forlatt landet igjen. For at de har begrenset hvor mye de får til å få lov til å hjelpe med i transport bare internt i Norge. Men de har da gjerne da hvilerom bak i kahytten i bilen sin, og dermed så klarer de å gjennomføre fritidskarantene der. De har lov til å jobbe i karantentida, fordi de sitter alene på jobb og har på en måte en veldig minimal kontakt med folk. Det kunne være noe indirekte kontakt med levering og lossing, men det er så lite, og de har tiltak for det for å unngå smitte. Jeg har ikke forstått at trailersjåfører er noen stor trussel for importsmitte heller. Det er ikke den arbeidsgruppa som er den store kilden for importsmitte. Det er nok heller arbeidere som jobber i entreprenørbransje, i fiskeri, i verft. Der er store ansamlinger av utenlandske arbeidere. Det er nok en større risiko for å få inn smitte. Men på Storlien så har jeg jo kontakt med dem som tester der også. Og der har de jo testet, det har gått ned under 20 per døgn for at det er såpass lite trafikk. Men det er rundt godt over 100 trailere per dag fortsatt i gjennomsnitt. For å være på tilbudssida så har jeg anbefalt dem, både politiet og Heimevernet og teststasjonen der, om å være på tilbudssida til trailersjåfører, så også de får en frivillig test hvis de ønsker det. Foreløpig har ikke vært noe stor interesse for det, for at de har lyst til å skynde seg videre. Men det er faktisk en håndfull trailersjåfører som har tatt imot tilbudet, og testet jo negativt. Men de er forholdsvis lite i kontakt med norske befolkning og norske arbeidsliv, så at det tror jeg ikke at det der skal være så veldig skummelt. Da, ordfører, vet ikke om du skal slippe noen som har stilt spørsmål, om jeg skal gi ordet videre til Ann-Kristin Hoaas. Jo. Da gir jeg ordet til Ann-Kristin Hoaas, som skal snakke litt om psykisk helse, som er sikkert veldig mye mørketall landet rundt, og som vi må ha et sterkt fokus på fremover. Vær så god, Ann-Kristin. Ja, takk, ordfører. Da er det sånn at helsestasjonen har tatt en risikoanalyse i forhold til barns psykisk helse. Og vi ser nok det at det er mange barn og unge som sliter. Og de tiltakene vi kommer til å sette i gang raskt nå, det er å styrke skolehelsetjenester, spesielt i ungdomsskole.
Vi styrker i hvert fall med ett årsverk, der vi kommer til å styrke tiltakene vi vet virker fra før, gjør vi. Og i tillegg så har vi dette tverrfaglig tidlig innsatsteamet. Det øker vi hyppigheten på, der at ja, alle som jobber med barn og unge kan melde inn saker til oss, sånn at vi kan sette i gang tiltak kjapt og tverrfaglig. Ja, takk. Takk. Ja, takk. Da var det replikk Nelly Lian. Ja, takk ordfører. Veldig glad for gode svar fra kommunedirektøren, og spesielt det som gjaldt psykisk helse, for da skjønner jeg jo at det er godt ivaretatt, og jeg hører jo fra flere at det er fokus på det, ikke bare på Stjørdal, men også nasjonalt, så det var veldig godt å høre. Takk. Ja, takk. Da er det Ole Hermod Sandvik, Høyre, vær så god. Ja, takk for det ordfører. Jeg vil jo starte her med å gi ros til alle sammen som har vært med å bidra, at de som er til stede på møtet her, men også Stjørdalssamfunnet for øvrig, det at vi fikk begrenset eller redusert det som var en voldsom hopp i smittetilfellet på Stjørdal nå i forbindelse med nyttårsskiftet og uka etterpå, ned mot A til nesten null. Det synes jeg er bra. Det var vel egentlig det som jeg var innsikt på at det kom til å skje, var at vi kom til å øke opp i forbindelse med jula. Alle meldte jo det, og det var jo, på en måte, det var jo forhåndsvarslet, egentlig. Økt aktivitet, besøk mellom hjemmene, og det at det kom mye folk utenfra inn og hjem da, til familie og venner på Stjørdal. Og jeg sa det vel også i møte før jul, at jeg er jo innsikt på at vi kommer til å opplevde det at vi får smittebølger her, at vi må sette inn tiltak, og at vi må bekjempe det som kommer, og at det blir litt ulo-effekt utover frem til at vaksineringen begynner å gjøre seg gjeldende, sånn sett. Så ros til mange som har bidratt der, men fortsatt innsikt på at vi må håndtere ting som går opp og ned. Ja. Så er det forskriften, og jeg synes det virker fornuftig det meste her. Jeg kommer ikke til å fremme noen forslag, det kommer ikke til å gjøre, men jeg undres over en ting, og det er at når vi nå sitter med et intern smitte på Stjørdal, som er tilnærmet lik null, det er vel en i de siste 14 årene nå som er registrert positiv, at vi da viderefører påbudet om munnbind. Vi har jo definert trusselen vår nå til å være smitte som kommer uttatt ifra, og det er gjort mange tiltak for å redusere den risikoen, og det er veldig bra. Men internt på Stjørdal nå så er det altså lite smitte, i hvert fall utifra testresultatene, at det er smitte kan vi selvfølgelig ikke utelukke. Og vi skal nå da vedta en forsker som går da fram til den 17. februar. Jeg kan ikke se at ting kan endre seg. Vi kan ikke få et lavere smittetrykk i Stjørdal frem til den 17. Det går ikke. Vaksineringen, den går noe som planlagt, men det kommer ikke til å være vesentlige endringer der i antall vaksiner som er satt frem til den 17. Og at mutasjonen på en måte opphører å eksistere, og eventuelt fortsatt ikke er en trussel mot oss her på Stjørdal, det vil jo heller ikke endre seg. Og at flyplassen med koblinger til Stjørdal og resten av Trøndelag kommer helt til å endre seg. Så med det vi nå skal vedta, så klarer ikke jeg å se at det kommer til å endre seg noe vesentlig, slik at vi nå da ender opp med at vi har munnbindpåbud i overskuelig fremtid. Og det er et tiltak som helt sikkert trygger mange, men samtidig så gir det også konsekvenser for befolkningen. Det er jo ikke så smil, det er ikke så ansikt når du er ute og ferdes. Det gjør noe med deg, som litt er målbart fra dag til dag. Samtidig så har vi heller ikke noe tiltak da, også å sette inn på akkurat det området, hvis det skulle bli en oppblomsing likevel. Jeg vet jo at Folkehelseinstituttet er jo veldig opptatt av at vi ikke skal ha strengere tiltak enn det som den lokale smittesituasjonen tilsi, og sånn sett så har jeg kunnet tenke meg å stille spørsmål om hva som må til den 17. februar for at vi da skal oppheves munnbindpåbudet
ved en eventuell revidering av forskriften, gitt den situasjonen vi har i dag. Takk. Ja, takk. Jeg tror jeg gjorde videre til kommunedirektør eller kommuneoverlege for å svare på det. Takk. Leif Edvard, vær så god. Naturlig at du tar den. Ja da, det skal jo ligge et smittevernfaglig grunnlag bak enhver bestemmelse som vi holder på å foreslå. Og det vet jeg veldig godt, og det vi har av plikter her går jo overfor befolkningen, overfor dere politikere og også overfor statlige myndigheter. Det stilles krav om at vi skal ha et faglig grunnlag for det vi bestemmer. Nå er det jo sånn at smittesituasjonen eller tallene som vi har nå er veldig lav, så er jo det kjempebra. Det er ikke sånn at Stjørdal ligner på en sånn rød zone der smitte finnes overalt i dag. Men så har vi jo opplevd at vi kommer veldig fort opp i situasjoner, bare på noen få dager så kan det snu seg helt. Og da kan det veldig gjerne bare være enkeltpersoner som setter i gang et nytt utbrudd som ikke vi fanger opp. Og det kunne ha skjedd i forgårs uten at vi vet det, før kanskje om 3-4 dager. Det er en måte å se det på, at det finnes smitte, men vi vet ikke hvor mange. Vi vet at det ikke foregår overalt lenger, men at det kan foregå her og der. Det er nok til at vi får blusset opp noe. Det som effekten av munnbind er, sånn biologisk sett, så er ikke at den skal gå og beskytte seg mot hele verden med et munnbind selv. Men det, hvis du selv er smittsom, at du faktisk kan slippe å smitte dem rundt deg, som er poenget. Og så er det jo det at når sannsynligheten er så liten, så må man forklare hvorfor da. Jeg velger å legge da vekt på at det er krevende å holde forsiktighetsregler over tid. Munnbindene har egentlig vært etterspurt en stund før jul også. Det at vi har fått munnbindene på i offentlige rom, der det er innendørs og der vi står tett. Der er det gir en trygghet for mange, og det gir på en måte en slags aksept. Det er gitt en veldig aksept i befolkningen. Da. Så det er jo på en måte, da må man nesten forklare hvorfor man skal ta det bort akkurat nå. Men tida vil virke på det. På en måte så blir vi vant med å bruke munnbind, og det tror jeg gjør at den dagen vi går tilbake til anbefalinger bare, om å bruke munnbind der det er tett, så vil det være lavere terskel å sette på munnbindet i en tilfellig situasjon senere, når vi har blitt vant til å bruke det, tenker jeg. Så det at vi har en kontrollert situasjon videre et par uker fra nå, da vil vi samtidig ha øvd inn å ha en type forståelse og en terskel som er så tydelig lav, at vi er lett for å putte på igjen. I og med at vi kan fort komme i situasjonen der smitten sprer seg fort, så er det et veldig viktig tiltak å minne folk på at det her er noe vi står i lenge. Vi kommer til å ha behov for munnbind og ha beredskapen på en måte med oss, og forsiktigheten og alt der kommer vi til å måtte ha med oss. Det frier ikke oss for å holde avstand, men det er med faktisk å minne oss om at vi står oppe i en pandemi som vi egentlig ikke ser, men som er. Og jula er et eksempel på at den er helt tydelig her like utenfor døra deres. Og det kan svinge fort. Hvis det er litt svingning i Trondheim, så er det plutselig svingning til oss. Så det er et bilde av at vi har en usynlig fiende, egentlig. Så jeg ser jo at du stiller spørsmålet, og jeg forstår det godt. Men jeg tror det som kan være forskjellen den 17. februar forhold til noe dag, er faktisk den tilvendingen, og i tillegg at vi ser at det her er noe som holder seg. Ja, takk. Da er det Torgrim Hallem, Venstre. Replikk på den, ja. Hvis jeg kan tillate meg det, ordfører. Ja, nei, altså, jeg er jo ikke ute etter at vi skal gå bort ifra å anbefale munnbind, slik som vi hadde tidligere i høst også, med å holde avstand, og at vi bruker munnbind hvis vi ikke klarte å holde avstand, og så videre. Og at selvfølgelig at de som ønsker å bruke munnbind, bruker det. Men det er jo det generelle påbudet som også da gir kan gi konsekvenser ved at du da bryter påbudet også. Det ligger jo der, fortsette. Så tenker jeg jo det at noen kan komme hit og bringe smittet selv i fremtiden, det kan jo skje, det er vi jo riktig på. Men
sånn sett, hvis det et argument, så betyr det at vi skal ha munnbindpåbud fra mars av og frem til nå, og at vi ikke kan lette på det omtrent før vi da er sikre på at alle er vaksinert og at vi tåler smitte. Så, men jeg kommer ikke frem med noen forslag på den endringen. Jeg lytter til fagfolk på det, men jeg klarer ikke helt å forstå hva det er som skal skje av endringene, at vi da har markert at vi har hatt lite smitte også i neste to uker frem til den 17. For at vi skal kunne eventuelt lette på det pålegget om munnbindbruk blant alle på offentlig sted innendørs. Men takk for svaret. Takk. Ja, takk. Da er det Torgrim Hallem, Venstre. Ja, takk for det, ordfører. Alle bare først en kort kommentar knyttet til den diskusjonen som har vært nå. Jeg synes det er gode spørsmål som vareordføreren stiller, men jeg synes også at kommuneoverlegen svarer godt i forhold til de vurderingene som er gjort med munnbind. Det er mulig å problematisere effekten av det også, og det har vi diskutert før, men det er vel en oppfatning at store deler av befolkningen synes det ligger også en trygghet i at vi bruker munnbind. Og mye av de tilbakemeldingene jeg har fått og har registrert er at det som er mest krevende i pandemisituasjonen for folk, det er når tiltakene svinger veldig, og det er mye fram og tilbake, og vet hva som gjelder. Så sånn som situasjonen er nå, så tror jeg det er ryddig at vi opprettholder det munnbindpåbudet en liten periode til, og så får man gjøre seg vurderinger videre når vi når den 17. Så det er egentlig det hovedspørsmålet mitt. Jeg fikk dessverre ikke anledning til å følge pressekonferansen. Det er mulig det ble diskutert der, men jeg spør noe likevel. Det har jo vært en oppfordring om å ikke bevege seg unødvendige reiser mellom kommunegrensene. Og sånn som vi ser, så er jo tydeligvis smitten veldig lav på Stjørdal, så det vil jo eventuelt være importsmitte som den største trusselen vår. Så er noen nye vurderinger knyttet til den oppfordringen som har ligget der. Det var vel ut januar opprinnelig. Takk. Ja, takk. Jeg kan svare på det. Det er anbefalingen nå. Det er hva reise angår utenfor kommunegrenser. For det første, den veldig sterke anmodningen om å unngå all reise til områder med påvist mutert virusvariant. Den opprettholdes også å ta imot besøk fra de områdene. Og om man likevel må på reise eller tar imot besøk og utvise ekstra forsiktighet. Når det gjelder den generelle oppfordringen om å ikke reise ut av egen kommune, ha reiser ut av egen kommune som medfører nærkontakt med andre, så er den formuleringen endret til å begrense. Og det betyr at det er noe mildere anbefalingen enn det har vært tidligere. Men har du en bestemor i en nabokommune nå, så er det kanskje enklere å ta turen enn det var med den strenge formuleringen vi hadde før. Men det er altså snakk om å begrense og prioritere reisene. Jeg lurer om kanskje kommunedirektør og kommuneoverlege ønsker å ha en oppfølging der, så får dere vær så god ha det. Takk, du sa vel det som trengtes til deg, men Leif Edvard, vær så god. Ja, takk. Jeg tenker det er også sånn som du sier, det at nå er alle kommunene rundt oss også har veldig beskjedne tall. Og det vil jo si, når det er lite ulikhet mellom kommunene, så driver ikke vi å belaste hverandre heller. Det var sagt i en periode tidligere på januar at det var veldig høyt i smittetrykk overalt, og litt ulikt kom vi ned i tallene, men at vi i den perioden da ikke driver å få med mer smitte enn helt nødvendig, så var det et veldig fint tiltak, synes jeg. Og det at vi fortsatt er forsiktige er på en måte en del av den helheten som vi holder på å snakke om hele tiden, om at vi skal holde tilbake på sosiale behov, men vi skal ikke nekte oss det her nødvendige og det å ta vare på dem vi er glad i. Ja, takk. Da ser det ut som det er ingen flere som har bedt om ordet. Jeg vil da foreslå at vi kan gå til votering med utgangspunkt i kommunedirektørens forslag til vedtak. Jeg vil legge opp til votering på den måten at jeg legger ut votering startet i chatten, og dersom noen skulle finne å være imot innstillingen, forslaget til vedtak, så skriver man det i chatten etter at jeg har lagt ut votering startet, og votering startet nå. Det synes ikke å være noen som
imot forslaget til vedtak. Voteringen dermed avsluttet, og det enstemmig vedtatt. Da har vi kommet ned saklista for dagens møte, og jeg ønsker ordet til formannskapssekretæren for å gjennomgå protokollen for godkjenning. Vær så god. Ser dere protokollen nå, eller ser dere noe annet? Nå ser vi protokollen, vet du. Ja. Formannskapet 30.1.2021, politisk sak 1821 til politisk sak 1921. Følgende medlemmer hadde meldt forfall. Renate Trøan Bjørsol, Espen Myhre Grandalsmo. Dorthea Elvrum møtte på Renate Trøan Bjørsol, og Torgrim Hanle møtte på Espen Myhre Grandalsmo. Tor Jakob Reitan med stab til stede. Møtet ble ledet av Ivar Vigdenes, 11 av 11 medlemmer til stede. Merknader, gruppeledere og partier ikke representert i formannskapet fikk talerett. Kommunedirektør Tor Jakob Reitan, kommuneoverlege Leif Edvard Murevik Vonen og ordfører Ivar Vigdenes orienterte om status covid. Politisk sak 1821, midlertidig forskrift om smitteverntiltak. Kommunedirektørens forslag til vedtak, enstemmig vedtatt. Slutt. Er det noen som har merknader til protokollen? Det synes det ikke har vært, da er den godkjent. Og møtet er ferdig. Jeg ønsker alle en fortsatt god helg. Og så vil det komme melding om videre møteavvikling hva gjelder ordinære møter. Og vær fortsatt forberedt på at det kan jo oppstå situasjoner som gir behov for å samle formannskapet, men vi håper nå krysser noen fingrene og håper at det går bra, hilser jeg dit vi er kommet nå. Ja. Tusen takk for møtet.